Jeg har vært såpass heldig at jeg har fått kjørt Hitachier I de siste 20 årene, alt fra EX opp til Saksis. Jeg veldig fornøyd med den. Ja, fra våren av og utover til vinteren så går det stort sett I tomter og veigraving og skogsbilveier. Saksisen 2T synes jeg en favorittmaskin jeg har, liker å kjøre. Den en veldig allround-maskin, greier både tungarbeid og finarbeid. Førerhytta veldig komfortabel, jeg liker den veldig godt. Den veldig støysikker og veldig god plass I den. Det beste jeg liker med Hitachi at det veldig presis hydrauliksystem på den. Og de veldig, hva skal jeg si, at det veldig lite tull med dem. Servicefolka til Nasta, de sier veldig lite. Og det bra ting, for det betyr at maskinen den driftsikker.